Hallo internett. Hallo Torkjell. Jeg tenkte jeg skulle legge ut en ny video fordi jeg bor alene og har ikke noe liv. Men det er ikke sånn at så veldig mange ser på denne kanalen uansett. Det jeg tenkte jeg skulle snakke om i dag er såkalt clickbaiting som foregår på nettaviser i Norge. Og det er ikke meningen å henge ut noen nettaviser, men jeg skal bare vise her nå noen forskjellige overskrifter jeg har funnet etter 5 minutter på internett. Wow! Og det er helt latterlig. Jeg mener, se her. Var nær ved å legge opp. Jeg har løst en liten gåte. Ja, den var jo veldig informativ. Hvem har løst en gåte? Hvem har tenkt å legge opp? Se på den her. Nå gjør Microsoft det enda vanskeligere å lure seg unna. Den offensive Windows 10-taktikken fortsetter. Altså, så vidt jeg har skjønt da, så skal en overskrift gi en idé om innholdet i en tekst som følger. Men jeg får ikke så veldig mye idé over innholdet som følger med i teksten her. Og altså, se her, den her er tatt fra NRK, altså Norges Rikskringskast. Altså fra Norges Norsk. Altså fra Norsk Rikskringskasting. Altså fra Norsk Rikskringskast. Altså fra Norsk Rikskringkasting. Norsk Rikskringkasting AS. Du må artikulere, Vemund! Ja, men faen, det er ikke så lett å si det. Uansett, bare se på den her. Nivået har ikke vært så høyt på 30 år. Hvilket nivå? Hva har ikke vært så høyt på 30 år? Hva er det? Altså, dette betaler staten for, liksom. Dette betaler du for. Dette er hva NRK-lisensen går. Det er helt sykt. Og det er ikke meningen å henge ut NRK her nå, for de er ikke alene. Alle avisene holder på sånn. Det er Aftenposten, VG, Dagbladet. Jeg sa jeg ikke skulle henge det ut, nå gjør jeg det likevel. Men de klager over at de gjør det dårlig, og avisen går dårlig, de må nedtrappe. Men så skriver de sånn ræl som det her. Det har liksom tatt en retning da, hvor det er mer sånn, det her, eller sjekk dette er kjempefantastisk. Og så aner du ikke hva det handler om, og du må trykke deg inn for å se det. Og det er jo ikke irriterende i det hele tatt. Og det er tatt litt helt latterlig, jeg mener. Israel sender disse rundt. Jennifer Lawrence takket pent nei til Biebers sexinvitasjon. Trodde du dette var slutten på flyvisa? Tro om igjen. Selvfølgelig skulle mamma få det plass. Nei, ikke slutt. En annen ting jeg merker er bruken av ord som dette, disse og denne. Type selger 400 000 liter av dette i desember. Ja vel? Hva er dette? Hvordan finner jeg til det? Nei, jeg må vel trykke inn på artiklen da. Eller, Israel sender disse verden rundt. Disse. Hva er disse? Kan det være den dokka det er bildet av, kanskje? Det er litt latterlig, fordi du kunne bare skrive Israel sender terroristdokke verden rundt, og da får du en mye mer informativ artikkel, som kanskje noen synes er spennende. Det er dårlig journalistikk. Det er ræva. Nå kaster jeg snart iPad Pro-en ut Nei, snakkes, jeg orker ikke mer. Nei, jeg gidder ikke. Nei, jeg er ferdig. Uansett, takk for at du gadd å lide gjennom denne trege videoen om overskrifter. Det var kult. Hvis du er enda mer kul, så trykker du på subscribe nede i hjørnet her, og så gir du meg en like. Og hvis du gir meg en like, så skal jeg gi deg en god overskrift til neste video. Takk for at du så på, og ha det bra. Gjerne legg igjen en kommentar over hva du vil se videre.